Velkommen til onsdag. Klokka er 11.28, og jeg skal ta og lage kursen opp på planen og bypass Prudhoe Bay, for at jeg var pinlig glad. Nope. Sånn som bestandig. Så. Nei, det var ganske greit de siste dagene når du løp snø opp, da. Ja, da hadde det vært helt klute godt. Vi håper virkelig at alle snøen her. Vi har et helsikes snøproblem, eller isproblemer. Det legger seg svullis der, for at om vinteren så fryser det fast, eller fryser blokkfrosten nedi der. Sånn at kilder som kommer opp der, og skal vanligvis ledes ned dit, bypasses den, og går bortover der. Og det kan jeg fortelle dere med en gang at det er ikke noe bra. Grunnen til det er nå fordi at en elektriker glemte å reparere en jordfeil i garasjen. Mm-hmm. Så, men det vi skal ta gjøre nå er å knåte oss ned opp på Moloen. For at vi må ombord i båten få ordnet noe der. For at sommersesongen er snart her, og den varer som cirka 3 dager. Og på den tiden tenkte vi skulle være ute med båten. Så jo mer vi får gjort nå før sommersesongen, jo bedre det. Vi kan ikke i hvert fall gå ned når vi kommer oss ned her enn denne plassen. Klokka er blitt 12.52, og vi har kommet oss inn i båten, fått i oss litt kaffe, og ikke minst romlistert og organisert oss litt rundt omkring. Ja. Det vi har igjen er nå å måle og finne ut av hvor mye ledning trenger vi. Ja, for du vet, oss. Ja, pluss at ledning er sinnssykelig dyrt. Ja. Vi ser at vi trenger omtrent herifra, det er 2 meter. 2 meter? Ok, da bommer jeg med en 0,5 meter. Ja, altså dette er veldig, veldig cirka, men det blir omtrent fra der til omtrent gitt, og 2 meter har jeg der. Så 2,5 meter? Ja, for det må jo gå der, og så må det jo helt i bakkant. Ja. Og når vi har fått det dit, så må det følge bak mellom veggene her enn denne plassen. Frem til hit, der jeg kan holde den. Uh-huh. Og da er det... 2,5 meter til. Så det er 5 meter. Det er 5 meter, og de kavlene vi ser på er 6 meter. Ja. Så jeg tror faktisk de passer ganske perfekt. Ja, faktisk. Yes, med unntak at den ene minusgreieren må også rekke derifra og bak dit. Kan vi ikke skjøte den ihop en av de minusgreieren vi har? Men det går ikke minus opp dit. Sikker på det? Uh-huh. Jeg tror du sa det gikk en minus opp dit. Kun pluss. Det stemmer da. Ja. Det går pluss og minus fram til bautrøsteren, men de skal kobles på et annet system. Ja, i hvert fall. Neida, så det er det som vi trenger. Men jeg tror det går. Tror... Ja, men du, den, altså, de skal derifra, så skal de ut, og så skal de blup, og vuff, frem dit. Men det andre, han trenger ikke å gå inn dit, han trenger bare å gå. Så hvis det er for å gå den veien, så går han den veien. Ja, nei, altså, jeg tror 6 meter er nok. Jeg tror det. Vi har byttet plass. Ja. Du må si det, dog. Vi har byttet plass. Ja, vi har det. Ja. Det vises kanskje dårlig, men vi har byttet plass. Jeg sa vi skulle ha en 33-foter, sånn at vi kunne få bedre filmvinkler når vi skal helt på ombord. Men det er det. Vi har fått 2 katter som krysser hverandre i natta. Ja, i hvert fall. Anje, jeg må gjøre nå er faktisk start å prøve å mokkele meg fram her. Ja. Skal vi se. Flott verktøykasse under veien. Ja. Har også en sånn handy dandy, sånn her som står der helt siden august i fjor. Den er for å enten legge sånn opp her for å bare ha takluka liggende nedpå, eller for å sette den opp. Det er sånn en faste greier her, men det er ikke helt 100% at jeg stoler på den. Jeg er rimelig trygg på den, for at den blir sett så hardt fast at du må være Superman for å få dem opp når de har stått i en par timer. Ja, men med min flaks, så legger jeg neven der, og så klakrumf! Og så ligger fingertuppene oppe på taket, og så setter jeg og kuka nede. Mm. Ja, nei, nei. Nei, som sagt, vi må ha 2 kraftige som går enten inn i skapet her, så vi skal kjøpe en sikringsboks å ha her også. Og så er det veldig fullt her og veldig knotet å komme seg til. Ja, for vi har også en del til som er inne der. Ja, og dette er bare til kassettspill. Ja, jeg har satt bryter på den, alt, bare svært. Mm-hmm. Tok du med da, han Olav utrygger? Nei, jeg tok ikke med noen kassetter. Nei. Så, men vi har et alternativ til, og det er her. Ja. Er det det? Den mystiske luka der dassbryteren var gjemt. Ja. Vil ikke snakke om det. Nei, absolutt ikke snakke om det. Så, men for nedi her, så går det kanskje an å sette seg opp i en sånn sikringsboks. Her var det noe bedre plass. Ja, det er god plass, det er oversiktlig. Ja.
er det det. Jeg ser også svingeren til ekkoloddet. En av svingerne. Vi har to. Vi har en hekkmontert, og så har vi en der. Hm. Ja. Hm. Kan jo ha to ekkolodd. Altså, det kan jo feste andre sånn her oppi også. Jo, jeg har vært inne på tanken. Gjennom det. Ja. Så, men... jeg er ikke helt sikker på hva som har skjedd her. Men dette er grunnen til at jeg ikke bruker de her type glasssikring. I alle dager er det da for noe? Det er glasssikringen til. Jeg vet ikke svarte hva det er. Det er, jo, det er vel opp til den her han kan. Tror jeg. Den har fått litt mer fart. Alt det her skal byttes ut og ordnes opp i. Men vi gidder ikke å begynne med det nå før vi har fått kjøpt inn de tingene som vi trenger. Ja, men jeg lurer, inkludert 7,5 kilometer med 2,5 millimeters kabel. Kanskje 8,5 kilometer er bedre. Jeg har satt og tenkt på at vi trenger 2 kvadratmillimeter. Ja. Hvor mange diameter det er, det må fugle av. Det er kvadraten som er oppgjedd når de står sånn. 2,5 kvadratmillimeter. Ja, ok, ok. Ja. M2. Ja. Ja, i hvert fall. Nei, men da, jeg skal forske litt mer ned her, og så kakker vi på den, ja. Vi er nå kommet oss så langt at vi er ferdige ombord i båten, og vi er på tur oppover og hjemover. Ja. Ja. Nei, vi skulle egentlig gjøre en hel masse mer ombord i båten i dag, men grått, kalk, småbekking og sånne ting gjør at legger fra din skruve når den plasser, så blir plink, og så. Så vi skal vente det enda mer svinnstille enn jeg akkurat nå. Opp, sier du kanskje. Du mener det. Du mener svosj, og så fyk. Ja, ja. På andre siden av båten. Jeg er ikke sikker på om at det rektis bekker så mye. Jeg skal illustrere noe Anne mener med at det virkelig er så vanvettig. Nei, det var verre. Helt til vi tok oss den siste kjeft kaffe før vi gikk i land. Ja, jeg skulle jo komme til det poenget også. Det øyeblikket vi tar opp kameraet for å filme noe, så enten så slutter det å regne, så begynner det å regne, eller så etter noe sånt. Vi får aldri det... illustrert det sånn som det faktisk er. Men, vi så godt der. Det gjorde vi. To stykker som kom spratende forbi her. Rattet med båten. Ja da. Svømte under brygget og for videre her. Fin plass for roteren å være her da. Ja, ja. Absolutt. Så blås litt mer på utsiden av Olven, men ikke mye i det hele tatt. Her er ikke vind. Men da, det er som sagt, det er bekket litt i havna nok til at det irriterende som skal ligge på haugen nedi der. Men det blir sikkert flere dager. På den lyse siden så fikk vi målt dimensjoner på en hel masse ting, lengde på en hel masse ting. Så det vi skal gjøre nå er å putte oss hjemme, så skal vi sette oss ned på internett, så skal vi bestille en hel masse greier, og sette og skrike litt for oss selv over priserne, for å hjelpes med det dyrt. Vi er kommet oss hjem for en god stund siden, og du er kommet på kjøkken, og er det like fullt som det bruker å være, så jeg tror jeg må bare prøve å snike meg til å stå her. Yes, ja. Det er ikke like fullt som det bruker å være hard pakket i oppvaskmaskinen. Ja, jeg tror det største problemet vi har nå er noe kantarer som vi skal pante flaske. Ja, 2 soppelsaker full. Ja, 2,5. Ja, de har jo da stått siden før jul, vel å merke. Ja, ja, jo, men det, de står vel av litt her. Ja da, frakt ikke. Nei. Men her står du og lager noe. Her står jeg og lager burger original fra Grillstad, faktisk. Ja, det er faktisk alt en original fra Grillstad. Du vet at du er litt begrenset med hvor han er i framingen min. Jeg skulle bare... Ja, da. Jeg har også mozzarella sticks og chili cheese nuggets. Perfekt til middag og som snacks. Det står forresten poengt her. Det står nyhet oppe i hjørnet. Uh-huh. Og det har de gjort siden de kom på markedet for en 4-5 år siden. Ja, men du vet, vi nordmenn, vi er noe tregg. Ja, altså, men jeg synes det virkelig Hoff kunne ha fjernet denne nyhetstengen, for de er ikke nyhet lenger. Nei, for noe har vært på markedet lenge nok til å begynne på skolen, så er det ikke nyhet lenger. Nei, og så er det jo mest visende. Ja. Det synes jeg. Så, men i hvert fall, altså, for oss vikinger, så er det er helt nødvendig. Ja, ja. I hvert fall, hvor lang tid har du på med at du er ferdig med det? Kvarter 20 minutter. Maten er kommet seg på bordet. Yes. Mersh er kommet seg på TV-en. Yes. Vi har kommet oss til sesong 3. Ja, det er ras og går det. Nå skal det jo ses at 2 episoder av Mersh er en vanlig episode med moderne serier. Ja, de er veldig korte. 25-26 minutter per episode. Ja. Så det er ganske så greit å komme seg gjennom sånn. Det er jo en artig serie, ikke det? Ja, det er koselig. Veldig koselig, veldig nostalgisk. Lydkvaliteten.
Helt på å gjøre med små rar i høyet og litt til. Ja, men de har fått til ekko når det skal være ekko. Ja da. Og det er ikke ekko når det ikke skal være ekko. Nei, selv om jeg tror det er en Bose soundbarn vår som er på å få fnatt i, tror jeg. Men den skjønner ikke helt hvordan jeg skal compute på de her monolydene som kommer tutende ut. Og klipping, det tror jeg kanskje Hollywood har blitt veldig mye flinkere på. Klipping er bare... Hvis lyden blir for høy, så blir det veldig skjærende lyd. Vi er veldig opps på det her, og har til nå, så langt vi har helt på med vlogging, ikke hatt klipping i det hele tatt. Så vi er veldig fornøyde med det, men det er veldig fort gjort å få. I hvert fall, vi skal... Vi skal gjette en ratata. Nei. En ratata skal gjette litt rønne fiks. Ja, ja. Og så skal vi gjøre et hamburger, nuggetter og cheese sticks. Jeg blir litt nervøs for å nystirre på den maten min i hytte. Ja. I hvert fall, mens han et der, så skal vi et her, og så skal vi se mers, og så skal vi ta og kakke på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.